Bekken og Mette Vabø fra Rogaland kan gjøre seg klar. Vær så god, Trond. Takk for det. Gode landsmøte. I min hjemby forteller levekårsstatistikker meg nå at i enkelte bydeler vokser 40% av barna opp i fattigdom. Nå kan vi diskutere hvordan slike tall blir til, men faktum er at sosiale problemer, ufrivillig utenforskap og fattigdom tiltar i deler av befolkningen vår. Venstre er jo et parti som har hatt en stolt, og har en stolt, sosial tradisjon. Fra 1800-tallets skolereformer til barnelovene for litt over 100 år siden, til vår kamp for rusreform i dag, så har sosialpolitikk vært og er et kjerneområde for det liberale partiet Venstre. Og den fanen skal vi fortsatt holde høyt. Og jeg mener at vi må målbære den sosiale biten av vår politikk enda tydeligere. Fordi det er viktig, og fordi det snakker til hjertene til folk. En moderne og fremoverlent sosialpolitikk den blir ikke mindre viktig i en tid med krig i Europa, en klima- og miljøkrise med urovekkende konsekvenser for en hel verden. Fattigdom og migrasjon vil øke, og vi må ruste oss for å ta imot flere utenfra, samtidig som vi ikke glemmer utfordringene vi allerede har hjemme. Sosialt utenforskap vokser når deler av befolkningen blir glemt. Vår liberale grunnholdning er jo at alle mennesker skal ha frihet i eget liv, skal like muligheter til å forfølge sitt potensiale, og her har fellesskapet en sentral rolle i å legge til rette for det, ikke å gjøre alle like. Venstre er jo derfor et parti som skal fortsatt satse på skolen og utdanning. Vi må satse på de sosiale entreprenørene som våger å satse og tenke nytt. Vi må ikke overlate befolkningsgrupper til endeløse år på sosialhjelp, eller bare sendes fra praksisplass til praksisplass via NAV, som ikke leder ut i arbeid. Vi skal stille krav, men vi må også få folk inn i fellesskapet, inn i arbeid. Venstre må også, mener jeg, ha en politikk som setter norske kommuner, både i bygd og i by, i stand til å møte økende sosiale utfordringer. For i dag går utviklingen i feil retning i veldig mange byer, eksempelvis her i Viken. Sosialutgiftene øker dramatisk og setter ressursene på ganske knappe kommunebudsjetter i fare. Venstre må være det partiet som snakker høyt og tydelig om at liberal politikk er sosialpolitikk. Derfor må ikke Venstre bare være partiet som tar Norge fremover. Venstre må være det partiet som tydelig tar folk i Norge fremover. Takk for meg. Takk skal du ha, Trond. Da er det Mette fra Rogaland, og det